Halleluja, med ekte glede. Vi kommer til deg nå for å gi deg vår hyllingssang. Vi vil deg prise, vi vil opphøye deg. Du er konge, halleluja. Å, halleluja, å, halleluja, halleluja, halleluja. Vi vil deg prise, vi vil opphøye deg. Du er konge, halleluja. Med ekte glede vi kommer til deg, Gud, for å gi deg vår hyllingssang. Vi vil deg prise, vi vil opphøye deg. Du er konge, halleluja. Å, halleluja, å, halleluja, halleluja, halleluja. Vi vil deg prise, vi vil opphøye deg. Du er konge, halleluja. Du er konge, halleluja. Du er konge, halleluja. Pris Herren, for han er god. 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 Så det varer til evig tid. Hans nåde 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 varer til evig tid. Han leder oss på den rette vei. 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 Et Guds barn. Je vous présente ici Rebecca. Elle est en train d'évangéliser ici en Norvège. Elle parle norvégien. Nous sommes au deuxième jour de notre campagne d'évangélisation. Rebecca, hva tenker du om Jesus? Jeg elsker Jesus. Han kom og berget mitt liv for 25 år siden. She saying that elle dit qu'elle aime Jésus-Christ. Jésus-Christ est venu sauver sa vie il y a de cela 25 ans. Hvordan dette har skjedd for 5 år siden? Jeg holdt på å skulle ta mitt liv, for jeg hadde mye angst og depresjon. Elle était en train de vouloir se suicider. Elle avait la dépression et beaucoup de mauvaises pensées. C'est ainsi que Jésus-Christ est venu intervenir dans sa vie. Aujourd'hui, elle est là, délivrée. Men hvor Norge nå i forhold til Jesus? Jeg mener jeg hører et rop. Folk lurer på hvor de kristne henne. Så vi må ut for å forkynne evangeliet. Oui, elle dit que nous sommes ici en train d'évangéliser pour que les gens puissent recevoir le Seigneur Jésus-Christ, parce qu'en Norvège, les gens cherchent Jésus et nous sommes ici pour leur donner Jésus. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Får ikke vise deg. Skal du vise? Ja, kan du se.
På grunn av Adam og Eva spiste frukten i Eden, så kom det synd inn i livet vårt. Elle montre ces clichés pour dire que quand Adam et Ève ont péché contre Dieu, et c'est pourquoi ici il y a cet homme qui est en rouge. Gud er lyset uten synd. Le Seigneur Dieu, il est la lumière sans péché. Vi døde åndelig, og vi ble atskilt fra Gud. Nous mourons spirituellement et nous sommes séparés du Seigneur. Jesus er den åndelige koblingen tilbake til Gud. Et Jésus-Christ ici est mort sur la croix pour nous relier encore, nous connecter à Dieu. Jesus tok all synd, sykdom og død, han naglet etter korset, hans blod renset oss. Et le Seigneur Jésus-Christ a pris sur la croix tous nos péchés et les a crucifiés sur la croix. Jesus, han døde, han ble begravd. Jésus-Christ était mort et il était enterré et il a ressuscité. Han oppstod, han lever. Et nous voyons maintenant qu'il est ressuscité et il est vivant aujourd'hui. Jesus, han er veien, sannheten og livet. Et Jésus-Christ est le chemin, la vie et la vérité. Ingen kommer til Faderen uten ved Jesus Kristus. Personne ne peut venir au Seigneur sans passer par le canal de Jésus-Christ. Så er spørsmålet, hva velger du å gjøre med Jesus? La question maintenant est ceci. Qu'est-ce que tu choisis de faire avec Jésus? Velger du å tro og ta imot Jesus Kristus? Est-ce que tu choisis de croire et de prendre Jésus-Christ? Da er det en himmel å vinne og et helvete å unnfly. Là, tu as deux choix. Tu vas au ciel ou bien tu iras en enfer. Når du har tatt imot Jesus, blir du fylt med Guds kjærlighet. Quand tu as accepté Jésus-Christ, tu seras rempli de l'amour de Dieu. Du blir fylt, du lever i bønn. Et tu vas vivre dans la vie de la prière. I Guds ord. Dans la vie de la parole de Dieu. Du har samfunn med brødre og søstre. Et tu auras aussi la communication avec le frère et sœur. Og du forkynner evangeliet. Et tu vas commencer à prêcher l'évangile du salut. Om du ønsker å ta imot Jesus nå, et si tu veux accepter Jésus-Christ maintenant, så kan vi be en frelsesbønn nous pouvons prier pour toi maintenant. Kjære Herre Jesus. Cher Seigneur Jésus-Christ. Kom inn i mitt hjerte. Viens dans mon cœur maintenant. Tilgi meg all min synd. Pardonnez tous mes péchés maintenant. Rens meg og sett meg fri. Sanctifie-moi et libère-moi. Takk at du døde for meg. Merci que tu es mort pour moi sur la croix. Og at du oppstod igjen. Et tu es ressuscité encore pour mon salut. Takk at jeg nå er et Guds barn. Merci Seigneur parce que maintenant je suis un enfant de Dieu. Og i Romerne 10, 9 og 10 så står det. Dans le livre de Romains chapitre 10 verset 9. Det du tror med ditt hjerte, bekjenn det med din munn. Si tu crois avec ton cœur et tu confesses de ta bouche. Så fortell, jeg har tatt imot Jesus Kristus, jeg er et Guds barn. Maintenant, elle a reçu le Seigneur Jésus-Christ, elle est devenue enfant de Dieu. Gud velsigne deg. Que le Seigneur vous bénisse. Oui, merci beaucoup. Nous sommes ici à l'Union scripturelle des évangélistes avec la sœur Rebecca qui est évangéliste. Nous sommes en train de prêcher le Seigneur. Aujourd'hui, c'est notre deuxième jour de campagne d'évangélisation. Et hier, nous avons reçu une âme qu'on avait amenée au Seigneur. Et aujourd'hui, nous sommes en train de nous battre encore pour la conversion des âmes. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Ja, det er noe ganger fortsatt. Byr den på nettet der, og noen ganger så får du ikke det, og det blir, eller du gir prisen. Men det er jo farlig å kjøpe der, fordi det er sikkert å kjøpe uten prisen. Det kan du, det tror jeg. Vi annonserer ikke.
på sjøen og fortelle